uansett hva veivalg vi nå skulle ta, så er det det som har gått sammen om før denne prosessen begynte, som er vårt politiske prosjekt. Og at vi klarer å rekke hverandre hender nå etterpå, og faktisk tenke at det er prosjektet vårt og fotavtrykket vårt i norsk politikk som blir viktig. Og det har jeg vært opptatt av i dag, og det er hele partiledelsen opptatt av. Det er ikke en rent udramatisk, udramatisk landsmøte. Har jeg sagt at han vil gå av dersom partiet ikke følger hans råd? Hva tenker du, føler du at det er et desperat håp om at det skal følge hans råd? Jeg tenker at dette er jo egentlig ikke et partiledervalg i hele tatt. Det er et retningsvalg for KrF akkurat nå. Og så er det opp til partilederen, og han har sagt at han ikke kan være med den ene veien, men det får vi ta når den tid kommer. Han går ikke av i dag, han går ikke av i morgen. Så jeg tenker at nå er det retningsvalget som er det sentrale. Mm. Hva er det du håper på nå? Jeg har jo sagt mitt råd til partiet innledningsvis når vi hadde landsstyremøte 28. september, at jeg ønsket at vi skulle sondere til høyresiden og dagens regjering først. Men det viktigste for meg er faktisk at vi får gjennomslag for vår politikk, og at det der vi har det størst fotavtrykket, det er den veien vi må gå. Har det vært noen som har prøvd å påvirke deg den siste timen? Nei, altså folk vet veldig tydelig hvor jeg er. Det er alltid noen som har prøvd seg, selvfølgelig. Men det tror jeg mer er i sånn vennskapelige ting. Jeg tenker at folk vet hvor jeg har stått og har respekt for det, og jeg har sagt det fra dag 1. Og det har veldig mange av delegatene nå gjort. Så blir det alltid spennende å se, for det er en veldig tett votering, det er jeg helt overbevist om. Men dersom nå partiet velger å følge det du ønsker, da, å gå inn i en blå regjering, så vil Harald trekke seg. Hva tenker du om at han da går av? Vi er veldig glad i Knut Arild. Han har gjort en formidabel jobb for partiet. Han har åpnet opp denne debatten som blir noe annet enn bare å tenke en høyreaksje i KrF. KrF er et sentrumsparti. Det betyr at vi skal kunne samarbeide til begge sider. Og derfor så er det sånn for meg og for veldig mange i KrF at det er det som er det viktige for oss. Og så skal man nå velge hva for en høyre, om vi skal stå på høyre eller venstrefoten akkurat nå. Men det er utrolig viktig å si at vi er et sentrumsparti som kan gå begge veier. Og så har jeg lyst til å si om Knut Arild, han er et raust menneske, han er et klokt menneske, han er et omsorgsfullt menneske, så jeg ønsker jo at han skal være med videre. Tusen takk, du får lykke til å ta en kaffekake mens vi venter på voteringsresultatet. Ja, takk. Heldigvis kommentator Geir Rønnefjell. Vi snakker nå mye om rød side og blå side, men det er jo et alternativ til som man skal lese dem over. Ja, Grøvan-alternativet, det gule såkalte alternativet. Det var jo det som ble trukket fram som, eller det var det det ble votert over i dag tidlig.